Hey everybody, Poly Reacts back with a new video. Today I have Angelina Jordan performing Gloomy Sunday from her Norway's Got Talent audition when she was 7 years old. Yesterday, I did my first reaction covering Angelina Jordan, and the song was I Put a Spell on You. It was recommended in the comments by the angels that I go to the Norway's Got Talent performances and check those out, and then go from there. I hope you enjoy this. Thank you so much for watching. I'm excited. Første audition dag går mot slutten, og for de yngre deltakerne kan vente til å bli lang. Heldigvis for Angelina både mamma, familie og venner med som støtte. Jeg heter Angelina Jordan. Jeg 7 år. Jeg kommer fra Oslo. Jeg skal synge en sang som heter Gloomy Sunday fra Billie Holiday. Jeg har en kjempestor gjeng. Pappa og lillesøster, mormor og mamma. Jeg elsker å synge, og når jeg blir stor, så vil jeg være en superstjerne. Hvis dommerne sier ja, så blir jeg veldig glad. Da blir jeg sånn... Hei! Andreas, jeg jobber med lyd. Skal du få den mikrofonen der? Du har synget mikrofonen før, ikke sant? Kjempebra, da vet du hva du skal gjøre. Du klar inne der? Ja. Ja, ok. Gå ut og gi dem jazz. Hei, Sand. Hei. Hei, velkommen hit. Takk. Hva heter du? Jeg heter Angelina Jordan. Hvor gammel du? Jeg 7 år. 7 år, og hva det du skal gjøre for oss her i dag? Jeg skal synge for dere. Hvilken sang da? Gloomy Sunday fra Billie Holiday. Ok. Oi. Da gleder vi oss, Angelina. Da kan du bare sette i gang når du klar. Scenen din. Angelina, ja? Jeg tror at du en gammel sjel som har levd mange liv. Du synger helt fantastisk.
Jeg fikk gåsehud helt fra starten av. Jeg har ikke egentlig mistet det. Litt tom for ord her, egentlig. Ja, det var helt fantastisk å sitte og høre på deg. Dette var virkelig, altså. Du er jo musikk. Takk. Ja. Vet du hva jeg tenker om deg? Jeg tenker at du er født til å synge. Og jeg vil si at foran oss her, folkens, så har vi ei stjerne. Noen ganger når man er voksen og man ser et barn som synger, så forstår man ikke helt hvordan det går an. Fordi at du synger på en sånn måte som man tror at man blir nødt for å være voksen, og kanskje til og med ganske voksen, for å gjøre. Vet du hva sangen handler om? Ja. Det handler om en trist søndag. Det gjør det. Jeg kjente den triste søndagen. Det var fantastisk å høre på. Virkelig fint. Da stemmer vi, folkens. Ja! Ja! Angelina, du er videre i norske talenter. Tusen takk. Tusen takk. Du synger helt vidundre vakt. Tusen takk. Hvor har du det fra? Ja, det er det beste jeg har sett. Hørte du med rasmer? Det høres ut som jenta har drukket whisky siden hun kom ut. Det var fantastisk! Men sånne ting der kan ikke bli lært. Det er sånne ting som du er født med. Og hun hadde det bare. Hun likte jazz. Det er ingen andre barn som liker jazz. Hun liker jazz, og hun synger jazz som en gud. En sang om en trist søndag, men dette er en glad dag. Tusen takk, publikum! Nå kan dere gå hjem! Fantastiske! Virkelig, altså! Oh, my goodness. Fantastic. I was looking forward to this after I did my first reaction yesterday and combing through all the comments, learning about Angelina. Also, this morning, I watched the documentary Born to Sing, the early years it's called. So I got a lot of backstory. I took a couple of notes, of course. So she began singing at 1.5 years old. I know most of you already know all this, but it was important to me to learn about Angelina before I moved on. She discovered jazz at age 2 or 3 through her grandma when she was traveling. Her barefoot story is from when she was 6 years old and she was traveling with her grandmother. She met a poor girl with no shoes, and she noticed scars on her feet also. Angelina gave her her shoes, and to this day, this one gets me, performs barefoot to remind us of those that are less fortunate. After Norway's Got Talent, when asked what she wanted to do with the money, she said that she would like to give it to orphans that need clothes and shoes. I learned about her grandmother and her uncle and her mom, and how after she performed in Norway's Got Talent, they wanted to give her as much of a normal childhood as possible. And that's awesome. I hope you enjoyed the video. Thank you for listening. And I will be back with more Angelina Jordan. Maybe later today. I don't know if I'm going to be able to stay away from this. So take care of yourselves. Have a great rest of your day and night. Please go
to Angelina's official channel. I'll provide the link in the description. And please subscribe to her if you have not. And like on her videos, comment on her videos. I would really appreciate that. The link will be in the description, okay? Thank you, guys.